Big black cock. Big black cock. Ja. Mitt navn er Erlend Mørk, og jeg driver med noe av det fineste et menneske kan gjøre for et annet. Journalistikk. Men noen ganger kan selv journalistikk føles meningsløst. Denne høsten har politiker etter politiker ramlet inn døra mi for å diskutere det som etter hvert føles ut som trivialiteter. Jeg har aldri vært i tvil om at jeg er 100% hetero. Og for å være ærlig, så begynner jeg å føle meg ganske tom. Så når jeg nå får en representant fra Kristelig Folkeparti på besøk, ønsker jeg å løfte blikket. Jeg vil snakke om livet, døden og det som kommer etterpå. Likevel har jeg et politisk program å lage, men jeg har tatt meg selv i å tvile på om jeg i det hele tatt er kvalifisert til å intervjue en som har kontakt med det guddommelige. De fleste politiske partier tenker i fireårsperioder. Selv tenker jeg ikke stort lenger enn sekunder utenfor øyeblikket jeg til enhver tid befinner meg i. Mens kirken, sies det, den tenker i århundrer. Og jeg må anta at dette også gjelder Kristelig Folkeparti. Kan en liten journalist bestående av 77% vann og 23% journalistisk integritet stille vår herre til veggs? Jeg vet ikke, men jeg har ikke noe annet valg enn å forsøke. Gud tilgi meg, for jeg vet ikke hva jeg gjør. Dette er Olaug Bollestad. Hun er landbruks- og matminister og er veldig glad i mannen sin. Ble du helt nervøs? Blir du nervøs? Nei, jeg var ikke det. Har du møtt meg? Nei. Olaug Bollestad er nestleder i Kristelig Folkeparti, og i 2019 var hun med på å styrte daværende partileder Knut Arild Hareide, noe som førte til at dagens leder heter Kjell Ingolf Ropstad. I 2017 fikk KrF 4,2% av stemmene, men i år ser de ut til å slite med å bryte sperregrensen og trenger enhver stemme de kan få. Velkommen til deg, Olaug Bollestad. Takk. Aller først, hvordan er du på søvn når det er fullmåne? Fordi jeg sov ikke noe særlig i natt, og du har fullmåne. Jeg sov i hvert fall i natt. Gjorde du det? Ja, steingodt. Poenget mitt er uansett at siden jeg ikke fikk sove på grunn av fullmånen, så er jeg ganske trøtt, så det er fint om du ikke liksom er for krass med meg hvis jeg er litt dum. Nei, ikke hvis du er dum, men hvis du er frekke, da er jeg kvasse. Steinar og Javad, har dere noen spørsmål til Olaug? Jeg kan fortelle en liten fun fact. Ja? Jeg klør på ryggen fordi jeg har for første gang i livet mitt vokset ryggen. Hæ? Har? Vokset ryggen. Har du vokset ryggen? Mhm. Så jeg har fått utslett av hele ryggen. Stakker! Vil du se det? Ja, jeg kan godt se det, for du dårlig ikke at det er jeg. Stakk opp igjen her. Du, men du må jo rett og slett ta på sprit. Sprit? Sprit. Men en gang du har vokst av ryggen, så må du ta på sprit. Det er fordi han har tuklet med skapeverket. Nei! Jo, det er på en måte du får straff. Nei, må dere holde opp. Har jeg misforstått? Ja, det tror jeg du har faktisk helt opp. Selv om jeg ser frem til å snakke om de store tingene i livet, er det en viss fare for at Bollestad bare vil prate om politikk. Og da er det viktig med myke overganger, så hun ikke merker hvor vi er på veien. Hvis Jesus hadde kommet tilbake til jorda og ønsket medlemskap i KrF, hadde han fått bli partileder med en gang, eller hadde han måttet gå gradene gjennom lokallag og verv? Og verv, det er ikke godt å si, for det er jo noe du blir valgt til. Det tør ikke jeg å svare på. Hadde du følt deg truet som nestleder? Nei, det hadde jeg ikke, for jeg eier det vervet så lenge partiet vil ha meg. Og hvis de da hadde valgt Jesus i stedet for meg, så hadde det pisket trøver og helt greit. Jeg hadde fått bedre tid. Det virker ikke som KrF har noen konkret handlingsplan for Jesu medlemskap i partiet. Men hvor forberedt er de på makt? Og da snakker jeg ikke politisk. Hvis du hadde kunnet være djevel for en dag, du har total makt over all ondskapen, men du kan ikke stoppe ondskapen, du må bare delegere den og plassere den. Hva ville du gjort? Herlig. Det må være ondskapsfullt. Jeg vet ikke, jeg er ikke lagt for sånt, men hvis jeg skulle gjort noe da, så litt infame med de som har mest. Ja. Og holde igjen for de som har minst. Det er gøy, det har jeg også skrevet, at jeg ville tatt milliardærene. Ja, altså og ikke drept dem, men bare gitt dem en litt dårlig dag, mye motgang. Liksom. Ja, tapt litt på børsen og sånn. Ja, jeg tenkte mer liksom at apper på telefonen slutter å fungere. Ja, det er fint. Det kunne jeg ha gjort. Tape på børsen, ja, det er jo enda bedre. Bollestads kapasitet for ondskap var større enn jeg hadde forventet, og for første gang i denne serien føler jeg meg utrygg. For å roe henne ned, så velger jeg å gi henne et litt enkelt spørsmål. Hva er slagordet til KrF i denne valgkampen? Det er rett og slett menneskeverd. Er det ikke sammen for menneskeverd? Jo, det er faktisk det. Men vi har hatt bare ord menneskeverd også, og da er det like stor verdi om du er rik eller fattig, eller uavhengig av hvem du er, eller seksuell legning, eller hva det måtte være. Ropstad sa i 2017 at nei, vi mener ekteskap er mellom mann og kvinne.
Ja, det var, har dere endret standpunkt i 2017? Nei, det vårt grunnsyn. Men vi ønsker at homofile skal få lov til å ha, hva skal jeg si, stabile parforhold. Det ønsker vi. Så ja til homofilt ekteskap nå? Nei, altså KrF har sagt ja til partnerskapsloven, sånn i utgangspunktet, og så er det kirken som bestemmer hvem som skal vies. Ok, så det betyr at KrF mener at de skal forgifte seg i kirken dersom kirken er åpne for det? Ja, men det er jo opp til kirken å bestemme det. Vi vet det er ulike syn i kirkesamfunn. Vi vet den norske kirken, den har åpnet for dette, men vi vet andre kirkesamfunn sier nei til det. Så det er kirker som godtar homofilt ekteskap? Ja, det gjør det norske kirken. Hva er problemet kirken? Da? Norske kirken gjør det. Mange prester som gjør, og vi mener at det er opp til kirken å bestemme, men KrF har sagt sånn utgangspunktet som mener at ekteskapet tilhører kvinne og mann. KrF mener ekteskapet tilhører mann og kvinne, slik puppene og testiklene også gjør. Men apropos testikler, hvorfor har ikke KrF sendt partilederen sin hit i dag? Det er en elefant i rommet her, og det er jo at vi inviterte først partilederen Ropstad. Ok. Og han ville ikke komme. Vil jeg ikke komme? Nei, men det er veldig kjipt fordi han sier at han er så opptatt at han kan ikke komme hit, og så ser jeg på VG at han har spilt Mario Kart med Stian Blipp. Det er sant. Men jeg har en mistanke om hvorfor Ropstad ikke ville dukke opp. Oh. Og det er fordi jeg tror han følte han hadde en uheldig opplevelse med meg en gang. Er det sant? Du foreslo et slags filter på internett. Stemmer. Hva, forklarer du kjapt hva det filteret skulle være? Internettilbyderen da spør, vil du ha et filter som kan sperre porno? Og det hovedsakelig rettet mot barn er jo... Ok, for jeg hadde egentlig noen forslag til ord. Jeg lurte på om du ville sensurert eller ikke for dine barn da. Ja. Ok. Nå er jeg spennende. Penis. Ja. Sensurert penis? Ja. Double penetration? Ja. BBC? Ja. Du ville sensurert BBC? Jeg tror det. Hvorfor det? Fordi jeg antar at det er noe som du ikke bør se på, men du kan hjelpe meg. Ja, der har du et problem da, fordi det er både British podcast, ja, det. Men det er også Big Black Hawk. Ja. Tusen takk for praten. Tusen takk. Ja. Tror du det er for det? Mm. Nei. Jo, jeg tror han følte at han tråkket i salaten, men det var ikke min feil. Jeg trodde jo, når jeg sa BBC, trodde han skulle si nei, hvorfor all verden skal man sensurere BBC? Og så skulle jeg informere om at det også kan bety Big Black Cock. Big Black Cock. Ja. En stor sort penis. Ja. Men han var jo åpenbart veldig kjent med det fra før. Ja. Og glemte helt at det også var britisk kanal. Ja. Og da virket det som at jeg prøvde å ta han og lure han. Men sånn driver ikke jeg med. Det gjør du ikke. Nei, og derfor synes jeg at jeg kom jo veldig godt ut av det selvfølgelig da. Men det er egentlig ikke min stil. Nei. For jeg satser på tillit og redelighet. Ja, det er fint. Men jeg kjenner Kjell Ingolf så godt. Jeg tror ikke han ble nærtaget. Det mener jeg faktisk. Bollestads naive tillit til sin leder Kjell Ingolf Ropstad var rørende. Det er deilig å stole blindt på folk. Selv har jeg en blind, naiv, uforpliktende tillit til mine venner i sofaen. Steinar, du har sagt til meg at du har jobbet mye med et prosjekt ved siden av det vi lager sammen, selv om jeg har eksplisitt bedt deg om å la være. Ja. Hva er det for noe? Hva er det du driver med? Jeg skulle lage en dokumentar om kjøttindustrien i Norge. Jaha. Hvor jeg er en slags journalist. Gravjournalist. Ok. Så altså, få se den dokumentaren da. Nå er jeg spent. Hei, jeg er dokumentarfilmskaper. Og jeg søker i den forbindelse etter gårdsbruk, eller bønder som driver med misbruk av husdyr. Ja vel? Ja. Etter litt research så fant jeg ut at det er dere som forvalter flere av de aktuelle plassene, da. Så jeg lurte på om du kunne satt meg i kontakt med en bonde som dere vet driver med misbruk av enten sau, gris, geit eller ku? Nei, vel, ikke vi noe kontroll over, og da er eventuelt medlemssenteret vår som peiling på det, og de er stengt for da. Ja, så du har ikke noe... Det er eventuelt hvis de har noen mistanke, altså det tror jeg du egentlig bare kan glemme. Ja, nei, mistanken er der, ja. Ja, jeg tror nok at det, for vi kan ikke gå ut med det. Så det tror jeg, der tror jeg ikke du får noe hjelp fra oss. Nei, eller sånn, enten så må man prøve å samarbeide, eller så må man liksom bruke infiltreringsmetoden, som er liksom hakket mer. Ja. Vi oppgir jo ikke noen navn eller på noen gårder som eventuelt vi har mistet. Det har vi ikke lov til. Nei, ok. Ok.
Men dere vet at de eksisterer? Ja, selvfølgelig. Det skjer jo over hele verden. Ja. Ja, for jeg synes liksom premisset for dokumentaren min er ganske bra, da. Så jeg ble selv misbrukt som barn, så det er en liksom kobling der. Ja, vi har ikke lov til det, vi skjønner det. Den er god. Så da må du prøve å finne ut av det på en annen måte. Ja. Ja. Jeg kom ganske langt på dokumentaren allerede, så... Ja. Mangler liksom bare den delen. Du mangler den delen, ja. Jeg kan dessverre ikke hjelpe deg der. Ikke under bordet engang? Nei, ikke under bordet engang. Nei, men jeg vet ikke. Ja, nei, jeg får gjøre litt, fortsette arbeidet mitt som dokumentarfilmskaper. Du gjør det. Ja, greit det. Den er greit, fin. Hei. Det er åpningen på dokumentaren. Virker ikke som det kommer så langt? Nei, det kommer ikke så langt. Ja, for altså, du er jo landbruk- og matminister. Ja. Problemet nå er altså, det er masse kjøtt, og det er dårlig for klima og sånn, og dyrene har det kjipt, og bøndene tjener for lite. Hva med at i Norge selges det kun norskprodusert kjøtt, det er det du får tak i, og det er dyrt, så du spiser kanskje, du gleder deg til lørdagen, for da skal du spise en biff, og så får du lage andre ting i resten av uka. Da blir bøndene fornøyde. Det er litt bedre for klima. Og kanskje man, at det er litt sånn sunt bondevett, rett og slett. Å spise litt kjøtt litt sjeldent. Ja, nå har jeg vel ikke sagt sånn at vi skal fylle... Er du imot den visjonen jeg presenterer? Nei, ja, jeg er litt imot det. For jeg mener at når vi driver med beiding av dyr, så binder vi også karbon. Og det er jo CO2-en vi vil til livs. Og når vi da binder karbonet gjennom beiding og fotosyntesen, så mener jeg det også er lurt for klima. Dette var nytt for meg, og jeg skulle gjerne ha faktasjekket det. Men hvis Bollestad mener at kjøttindustrien er bra for klima, så ser jeg ingen grunn til å tvile på det. Når politikere bruker ord som fotosyntese, da er det fordi de vet hva de snakker om. La oss gå videre. Jabba, du har fortalt, du har drevet å snakke til meg ganske lenge om at du har vært plaget av dårlig samvittighet, fordi du har syndet. Ja, jeg har syndet snitcha, og jeg angrer på det. Ja. Hva det betyr? Tysta, Anita. Er det synd? Å sladre? Ja. Men jeg tenker, du kan bare få se selv, og så kan du få lov til å... Se hva det var? Ja. Ja, det blir fint. I nabolaget der jeg vokste opp var det en lokal alkoholiker som het Isaiah. Ingen visste helt hvor han kom fra, men det var åpenbart at han hadde flyktet fra noe krig. Han satt alltid på den samme gule benken og heldte en ned på de gamle brune 1,5 liters plastflaskene til Ringnes. Helt til han sovnet. En varm juledag i 2004 spilte jeg Abbas enspretten like ved benken han sov på. Jeg tok litt for hardt i, så ballen landet midt oppe i pissepølen hans. Jeg ble helt fra meg da jeg så at min limited edition 2002 World Cup Koreaball var dekket i urin. Så jeg løp inn på softwash-avdelingen på Shell for å vaske den. Da sjefen lurte på hva faen vi drev med, sa jeg det som det var. At Isaiah hadde pisset på ballen min, og at jeg måtte vaske den før urinen trakk inn i læret. Han ringte politiet, og Isaiah ble arrestert for å være offentlig beruset samt urinering foran barn. Han var ikke våken da de satte håndjern på ham. Et år senere kom det plutselig en hissig bølge med hundetyveri på Høybrotten. Pudler, chihuahuaer og retrievere forsvant en etter en. Det hang lapper overalt på Heigenstua. Ingen annet enn som stod bak. Politiet prøvde til og med å pinne skylda på meg og gutta. Men de skjønte fort at det umulig kunne vært oss. Synet av en 3 uker gammel labrador var nok til å skremme seg de tøffeste gjengen. En dag fortalte Abbas meg at han hadde sett Isaiah på Kiwi, dekket i hundepels. Øyene hans var røde og hovne, vognen hans var som vanlig fylt med halvlitre og en mistenkelig mengde med First Price shampoo og tunfisk. Tidlig en dag hørte naboen til Isaiah arve masse bjeffing fra leiligheten til Isaiah. Og som den drevende nattraven han var, ble han mistenksom. Han tenkte at det var umulig at Isaiah kunne eie en hund, så Arve gjorde det hvite folk på Haugenstua gjør best. Han ringte 112. Politiet fant 4 hunder hos Isaiah. Gulvet var fullt av sjampo som tydet på at Isaiah hadde forsøkt å vaske hundene, så naboene ikke skulle lukte tjuvgodset hans. Ryktene sier at en politimann sklei og trynet på det sjampoglatte gulvet. Politiet mistenkte at han hadde solgt de videre som øvehunder for dogfights. Isaiah fikk 2 år, og da han kom ut var han ikke seg selv. Sist så jeg han utenfor Stargate, der han sto og spurte folk om 50 kroner. Jeg ga han 100, og tenkte at hvis jeg ikke hadde sagt noe på bensinstasjonen når jeg skrubba piss av ballen min, så hadde kanskje Isaiah vært et annet sted i dag. Ja, Olaug, tanker? Er det Javads feil? Det synes jeg er fryktelig vanskelig å si, for jeg synes det er fælt at du skal ta skyld for noe, men det sier oss noe hvor vanskelig det er. Kanskje straff ikke var den beste medisinen i dette tilfellet, da?
Men, dere, KrF stemte imot rusreformen til Høyre. Ja, det som er det vanskelige i dette, det er jo mange dilemma i det. Hvor er grenser for hvor mye du skal ha på deg av stoff, og hvem klarer å skille, hvem som langer og hvem som tar imot, sant? Så for KrF så er stoff og narkotika en forbudte vare i landet vårt. Men hvis du kan hjelpe noen av de unge før de kommer inn med å dømme dem til behandling, eller dømmer de til oppfølging i kommunen, så tror jeg for de ungdommene sin del at det er en bedre måte å møte dem på, at de får hjelp i stedet for straff, men at de må fylle den hjelpen, det er ikke frivillig. Det er ganske viktig. Men ja, jeg bare tenker sånn, når man snakker om menneskeverd og sånn, at den verden disse narkomane lever i, og det de må finne på å gjøre fordi de må gjemme seg for politiet, da. Det er jo kjempevondt, for den balansegangen i rusomsorgen er jo ekstremt vanskelig. Men det som er poenget, er at hvis du blir dømt til å ta imot hjelp, så kan du kanskje slippe mange år med utfordringer som jo fortere du klarer å hjelpe folk og ta en dom på at du skal ta imot hjelp, jo lettere er det faktisk å komme ut av det. Mens det finnes folk der ute som sliter med smerter og avhengighet og har nok med bare å holde seg på beina, så kjenner jeg selv at en frisk menneskekropp ikke er nok for meg. Jeg vil ha mer. Jeg vet ikke om du har merket det, men jeg har en Apple Watch her, og så har jeg sånne AirPods i øra. Jaha. Og det gjør meg til, det er en kyborg. At jeg sakte men sikkert er i ferd med å gå fra menneske til å bli en slags robot av et slag. Og så har jeg også lyst på en sånn RFID-chip her, sånn at jeg kan låse opp leilighet og bil og sånn, bare med å ta hånda inntil. Mm-hmm. Synes dere at det begynner å gå litt langt i KrF? Nei, jeg tror at hvis vi bruker teknologi med bevissthet og klokskap, så mener jeg at det kan være godt for mange. Er det klokskap når jeg har bestilt at jeg skal fryses ned dersom jeg dør, og i tilfelle de finner en kur for en sykdom, sånn cryonics, og så da skal jeg være fryst ned i flere hundre år, det er selskap som tilbyr det, og så kan de varme meg opp når de har funnet kuren for autisme, da, eller hva må jeg dø av? Ja, det der synes jeg er utrolig vanskelig spørsmål, men sånn i utgangspunktet så mener jeg at det å ha et forhold til både liv og død, med at det er en naturlig del av livet, det tror jeg er ganske viktig for alle, og jeg tror det er viktig. KrF er i hvert fall opptatt av liv og død. Ja, så lenge døden er uunngåelig, men hva om det kommer ganske grei teknologi som lar deg leve i for eksempel 300 år, da? Ja, ja. Hadde du sagt, ja, kjør på? Nei, jeg måtte ha visst litt mer om det, tror jeg. Ja, det er helt uproblematisk. Det er noen kinesere som har funnet ut at hvis du pumper noe, hvis du bare tar navlestrengen fra en baby som ikke brukes til noe uansett, kan du pumpe det inn i ryggraden, så gjør det noe greie med noen tapper her og der i kroppen din. Du lever i 300 år, med mindre du blir påkjørt eller noe. Ja, jeg tror ikke alltid vi vet konsekvensene av det. Ja, her vet man konsekvensene. Man lever i cirka 300 år. Ja, vet vi hvordan de lever også da, i 300 år. Ja, ja. Man stagnerer på cirka 42 år, og så blir du i den formen. Du blir akkurat i den formen. Ja. Tror du det er det optimale, eller? Nei, men det har jeg egentlig lyst til å spørre deg om. Hvis du hadde fått tilbud om å leve i 300 år, ved å pause degenereringen på en viss alder, hvilken alder hadde du valgt å på en måte bli på? Jeg tror ikke jeg ville det. Så du lar det gå til 300, da? Nei, altså, jeg synes det er greit at jeg lever livet sånn som det er, uten å stoppe opp. Jeg tror jeg hadde stoppet på sånn 15, ja. Det var så gøy å komme i puberteten. Ja, du synes det? Ja, men jeg likte bare å bli der. Jeg husker jeg bare var 9 år når jeg fikk mensen, jeg synes ikke var bittenløye. Fy fader, ja, det er tidlig. Nei, det synes jeg ikke var bittenløye. Når kom du i puberteten, Steiner? 17. Ja, sant? Så jeg var 9. Dere var 9 begge to. Ja. Jeg tror jeg var nærmere 15-16, ja. 9, 15, 17. Hva har det egentlig å si? Enhver frukt modnes i forskjellig tempo, men en ting har de til felles. Til slutt råtner de og blir til jord. Og mens vi satt der og mimret om våre respektive puberteter, så gikk det plutselig opp for meg hva Olaug har forsøkt å fortelle meg. Hele intervjuet hadde jeg mast på Olaug om hvordan ting kunne bli bedre. For jeg hadde stoppet på den 15. Det var så gøy å komme i puberteten. Mens jeg fantaserte om å leve 300 år i puberteten, gjentok Olaug det samme budskapet. Jeg synes det er greit at jeg lever livet sånn som det er. Og når jeg tenker meg om, så er det jo kanskje det. For hvis Jesus var fornøyd med å være snekker, så må da jeg kunne være fornøyd med å være journalist. Det er jo strengt tatt et mye fetere yrke. Dette har du lært meg, Olaug. Å være fornøyd med det jeg har. Og det håper jeg du også klarer å være, uavhengig av om KrF får 3,9 eller 4,1% av stemmene i høst. Og helt til slutt,
Javads hyllest til deg, vår Herre og KrF. Amen. Hun som lagde lydene er gift med. Og lagde den med ektemannen sin. Ja, men er ikke det lov da? Jo.